Nå er vi på plass her i Arendalsuka. For akkurat ett år siden så var vi her og ba norske regjering om å si nei til den kontroversielle maisen 1507. Det gjorde regjeringen i juni, så vi er veldig fornøyd med fjorårets Arendalsmøte. I år løfter vi blikket og ser framover blant annet på CRISPR-teknologien, og vi er veldig spent på å høre hva de ulike partiene sier om hvorfor det er så viktig å regulere også de nye GMO-ene gjennom den norske genteknologiloven. For Senterpartiet er det viktig at vi viderefører regulering av GMO i genteknologiloven. Norge har gjort det, og med stort hell, for vi har forbud i dag mot GMO. Nå kommer det en ny generasjon, såkalt CRISPR, som har noen andre egenskaper ved seg enn de gamle GMO-ene. Men vi vet alt for lite om det i dag. Vi må ha mye mer forskning. Deler av det kan være bra. Andre deler vil vi kanskje ikke ha. Og til det som vi vet, så må vi bruke føre-var-prinsippet, og vi må regulere strengt, og vi må bruke genteknologiloven til det. Det er veldig viktig at Stortinget rammer inn og sier at her skal disse sakene håndteres. Men så er det fortsatt et åpent spørsmål om hvordan man skal forholde seg til teknologier som CRISPR og genredigering generelt fremover. Men vi har sagt at her skal det ligge, og så kommer vi tilbake til hvordan det skal følges ut i praksis. Det er viktig at GMO reguleres gjennom genloven, nettopp fordi at vi skal ha et føre-var-prinsipp. Vi må vite at den maten vi spiser er bærekraftig. Vi må vite at når vi produserer mat, så gjør vi det på en bærekraftig måte for å ta vare på naturressursene våre. Jeg er veldig redd for de korte perspektivene når vi driver i anførselstegn og tukler med naturen. Her er det de lange perspektivene som er viktige for meg. Det er veldig viktig å ha den samlede behandlingen innenfor klare rammer. Men det betyr ikke at dette blir lett. Dette blir utfordrende, og det er et viktig tema som vi må jobbe videre med. Jeg synes det er helt riktig at den type spørsmål reguleres gjennom gen- og bioteknologiloven og de lovene knyttet til det, rett og slett fordi at det handler om å ha et føre-var-prinsipp, og det er lover som naturlig tar innover seg et føre-var-prinsipp. Og derfor så er det de lovene som best kan regulere den type spørsmål. Ja, først og fremst så vil jeg si jeg er veldig glad for at det enstemmige storting er enig om at det føre-var-prinsippet som skal legges til grunn i denne type saker. Og det er jo rett og slett fordi at vi ikke vet konsekvensene av utviklingen og trenger både mer kunnskap og et lovverk som er rammer rundt det. Det er viktig at tverrpolitisk flertall er så tydelig på at vi skal bruke vår norske genteknologilov aktivt også i fremtiden. Det unike med den er jo nettopp at den legger vekt på førevar og på etikk og på forhold i globalt hvordan GMO-produksjon foregår.